Politiet fikk meldingen et par dager etterpå. Elinborg tok på seg saken og kalte ut avdelingen. Da Elinborg møtte opp på åstedet, hadde trafikkpolitiet allerede stengt av gata i sentrumsbydelen Tingholt, og krimteknikerne var allerede på plass. Hun så en representant fra fylkeslegen gå ut av bilen. Det var kun krimteknikere som fikk komme først på åstedet for å gjøre de nødvendige undersøkelsene. De sikret alle spor, som teknikerne selv kalte det. Elinborg gjorde nødvendige forberedelser mens hun ventet tålmodig på at krimteknikerne skulle gi henne et tegn til at hun kunne gå inn i leiligheten. Journalister hadde samlet seg på stedet, og hun fulgte med på hvordan de jobbet. De var innpåslitne. Noen var dessuten uhøflige mot politibetjentene som sperret området. To eller tre av dem gjenkjente hun fra TV. En reporter Jypling som nettopp var blitt ankermann, og en fyr som ledet et politisk debattprogram. Hun forsto ikke hvorfor sistnevnte sto der og hang sammen med de andre pressefolkene. Elinborg kunne huske tiden som nyansatt, som en av de få kvinnene i etterforskningsavsnittet. Da hadde pressefolkene oppført seg mye høfligere, og det hadde ikke vært så mange av dem. Hun foretrakk avisjournalistene. Det skrevne ords representanter tok seg bedre tid, opptrådte roligere, og de var ikke så påtrengende og breiale som reportere med et fjernsynskamera over skuldrene. Noen av avisjournalistene kunne til og med skrive. Naboene sto i vinduene eller døråpningen i høstkulden og hadde lagt armene i kors. Ut fra ansiktsuttrykkene deres å dømme, var det tydelig at de ikke hadde den fjerneste anelse om hva som hadde skjedd. Politiet begynte å samle inn vitneforklaringer. Om beboerne hadde lagt merke til noe spesielt i gata utenfor huset. Om det hadde vært mye renn, og i tilfelle hva slags folk som var blitt observert. Elinborg hadde leid leilighet i Tingholt en gang i tiden, før det ble så populært å bo der. Hun hadde trivdes i dette gamle kvartalet som lå i en skråning overfor sentrumskjernen. Husene var fra ulike perioder og vitnet om byens arkitekturhistorie de siste 100 årene. Husmennenes små krypinn, kjøpmennenes villaer. I Tingholt hadde alltid arbeidere og den øvre klasse bodd om hverandre, helt til området ble veldig attraktivt for yngre generasjoner, som nektet å følge etter byens energiske utvidelse til langt ute på bondelandet, men heller ville bo nær bykjernen. Husene ble overtatt av kunstnere og alle mulige trendbevisste mennesker, og de nyrike tok over kjøpmannsvillaene. Beboerne begynte å bruke bydelens postnummer som et identitetsmerke. 101 Reykjavik. Sjefen på kriminalteknisk avdeling dukket opp ved det ene hushjørnet og ropte på Elinborg. Han ba henne være forsiktig og ikke ta på noe. Åstedet ser ganske stygt ut, sa han. Å? Det kan minne om et slakteri. Boligen hadde egen inngang fra bakhagen, og inngangsdøra var ikke synlig fra gata. Leiligheten lå i første etasje, og man kom rett inn fra en hellelagt sti på baksiden av huset. Det første som møtte Elinborg da hun kom inn, var lik av en ung mann som lå på stuegulvet med buksene dratt ned til anklene, kun ikledd en blodig T-skjorte med påskriften San Francisco. Opp fra F-en stakk det en liten blomst.